Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny giveaway med meg her i dag. I dag så trekker jeg ut en heldig vinner av en valgfri stashpakke. Så alt det du trenger å gjøre for å være med i den trekningen her, å gjøre tre enkle ting. Det første jeg vil at du skal gjøre, det å like den videoen her. Og videre så vil jeg at du skal abonnere på kanalen min. Og det tredje jeg vil at du skal gjøre, å fortelle meg hva du liker best med The Sims. Altså det kan være en opplevelse du har hatt, eller spillglede, altså you name it. Altså, The Sims et så veldig stort konsept. Altså du har både The Sims, The Sims 2, 3, 4, My Sims, Free Play. Altså det så mange forskjellige. GameCube, PlayStation, altså det så mye forskjellig til The Sims, og jeg vil veldig gjerne høre fra nettopp deg hva du liker best med det. Så legg igjen da en kommentar under her, og så kommer jeg da med en ny video neste onsdag, der hvor jeg trekker en vinner. Så som sagt, husk å like og abonnere videoen her, så trekker jeg da en vinner blant de som har gjort de kriteriene, så skriv gjerne at du har likt og abonnert. Så trekker jeg ut ifra de kommentarene. Da gjenstår det bare å takke meg, og ha en riktig fin onsdag videre. Ha det bra!